Annuitetslån, ett eksempel. Du behøver 1,9 millioner i lån, og anta at du skal tilbakebetale dette lånet ved hjelp av et annuitetslån. Og nedbetalingen skal skje over 30 år, og renta er 5%. Hva er det årlige terminbeløpet? Og det er det vi bruker å kalle K, terminbeløpet, så det er K-en vi skal finne her. Hvor mye betaler du totalt i rente i løpet av disse 30 årene? Og her er det altså R30-an vi skal finne. Samling svaret med et serielån og kommenter svaret. Så la oss starte med oppgave A. Hva er det årlige terminbeløpet? Og dette her er altså et annuitetslån som har en lånestørrelse på K0 lik 1,9 millioner. Så det er K0 som er det der. Og vi har altså over 30 år, så N er lik 30, og renta er lik 0,05. Da vet vi fra en tidligere video at terminbeløpet er gitt ved følgende formel, eller alternativt ved denne formelen. Så da kan vi faktisk bare sette inn i den formelen her, eller den, og la oss for eksempel velge sistnevnte. Da blir terminbeløp, det blir K er lik, og så skriver jeg først opp formelen. Jeg går ikke på rett på sak og går rett på tall, jeg skriver opp formelen først. Og den er K0 gange R delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i nt. Og så kan jeg sette inn tall. Og da har vi 1,9 million gange renta, som er 0,05 delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss 0,05 opphøyd i 30. Nok. Og så setter vi det inn i en kalkulator, og vi får 123.598 kroner. Med andre ord, det årlige terminbeløpet under disse betingelsene er 123.598. Og det her, det inkluderer både avdrag og rente. Så kan vi spørre hvor mye vi betaler totalt i rente i løpet av den 30-årsperioden. Og det har vi også sett på i en tidligere video, nemlig at RNA-en er gitt ved denne formelen. Så la oss se litt på det der. Rente, og det er totalrente, som er lik R30-an, lik, og så skriver vi bare opp den formelen først, som er K0 gange, og så en stor parentes, N gange R, delt på 1 minus 1 delt på 1 pluss R opphøyd i nt, minus 1. Og nå kan jeg sette inn tall, og da får jeg 1,9 millioner gange, altså en stor parentes, 30 gange 0,05 delt på 1 minus 1 pluss 0,05 opphøyd i 30. Nok. Og så setter vi det her inn i en kalkulator og får 1.807.932. Nok. Så det totale renteutgiftene vi har for dette lånet, når vi bruker annuitetslån, er drøyt 1,8 millioner. Det der, det så vi på tidligere i en annen video, nemlig vi så på nøyaktig samme situasjon, presis de samme betingelsene, 1,9 millioner, 30 år og 5% rente. Og vi spurte også da, hvor mye betaler vi totalt i rente i løpet av disse 30 årene? Og da, for et serielån, R30 serie, så hadde vi en annen formel, og satt inn der og fikk
knappe 1,5 million. 1,4772500. Så hvis vi sammenligner disse to her, så ser vi at serielånet er det billigste. Og da vil jeg avslutte den videoen her med et spørsmål. Greier du å gi en enkel kvalitativ forklaring på hvorfor denne, altså serielånet, er billigere enn annuitetslånet?